noob! Here's the 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8 kill. From my back, hey, from my back. And the tail is fake. Please touch it. I hope you did it one more time. Is that done? Yeah, dude, he's really done. Not to mention, I'm an arbitrary element. Hvor trist skal livet være? Hvor trist skal det være? Men det er i hvert fall ikke det jeg tenker på i dag, fordi open. Love it, girl. Get my eyes to you. Taking my eyes to you. Hey. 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 Fy faen. Cancel. Just like it plans, okay. Hey, that's big, nigga. Okay, jag vill få lite blå emellan. Jag vill få waka waka waka. Okay, så hello, my lady. Idag så ska vi se hvordan man bruker SRI med mus. Hei, og i dag så skal vi se hvordan man bruker SRI-pentol med mus, fordi jeg vil gå det med på video, så derfor er jeg sånn, jeg skal litt mer melk i fjeset. Så det du kan begynne med da, det er at det du har lyst til å vite, det er det at du kan, du har layers. Så hvis jeg for eksempel har bestemt meg, jeg skal ha en blå bakgrunn, så kan du blå, og splasher du på den. Og så har du pensel, der kan du for eksempel lage en runding, du trykker fullt, og så kanskje han har sånn farge, og så sånn, ok? Og så kan du, oi, ok, det var fucka, og så, ok, etterpå, og så kan du delete layeren. Men det, eller det er i hvert fall til meg, fordi så har du
jeg bruker Å og P, som her nede. Der har jeg Å, og så P. Ja, P, den er mindre, og Å er den større. Så det er sånn shortcuts, og så har vi fikse her da. Og så har vi D, som kalles layer 2, som jeg heter, som det heter. Det bruker vi så klart. Så skal vi gjøre den litt større da, fordi det ser ikke bedre ut. Og jeg vet at det ikke er midt på, men det skal ikke det ellers. Så kan du, for eksempel, hvis du har lyst til å tegne øye på den, da kan du bruke, men det skal ikke vi da. Rett og slett, vet du. Så er det hvis det legger veldig med dere, men det legger ikke vi helt. Så nå skal jeg lage en dude. Jeg skal gjøre det litt som så originalt som det går an. Så vi skal lage alt til hvitt, fordi det er liksom papirbilder da. Så har jeg lyst til å ha bakgrunn, sånn. Han kan kanskje være litt lysere, sant? Du bare har han som blir bildet. Sånn blir litt lysere. Og så har vi lyst til å få deg vekk, og da sletter vi deg. Og så skal jeg lage noen få sånn litt sånn partypoppers da. På denne layeren her. Og så litt sånn rød, og den var veldig stor. Da kan du right-klikke. Og da ser du den der lille, akkurat her da, den på musa mi. Da driver du og kopierer fargen som ligger der, og da kan du ta vekk uten noe problem. Og så hvis det er hvem det står veldig. Men det som er veldig lurt, det tar frequencyen sin til den tregeste, så i stedet for å ha den sånn, da blir det sånn. Og da kan du kontrollere mer på hvor du... Nå skal jeg kopiere den fargen der igjen. Sånn. Så skal vi liksom bare lage partypoppers her. Woo! Og så kan du... Du kan så klart ta andre farger, men jeg skal liksom bare holde meg innen sonen da. Fordi jeg er ikke en proff heller, bare for å si det. Jeg suger. Og så har vi grønn, så der kan vi bruke grønn, og så ned der, og så opp der, og så der. Ja, så kan du kan bare gjøre det du vil da. Bare så lenge du holder seg innenfor sonen da. Fordi du har en perfekt sone her. Og så kan vi blå. Og så kan du bare... Det velger dere helt selv, fordi jeg skal ikke... Dere kan heller bare tegne det dere vil. Det skal ikke jeg ha fokus på. Og det kan det se alt bra ut, så vi gjør sånn. Det som får liksom... Der, og så kan vi ha litt ros. Rosa, god ein! Her er vits. Grønn, nei, jeg vet ikke hva grønn har vi nok av, så vi tenker litt gul, eller kopiere fargen der, og så gjør vi gjerne litt mindre, og så får vi litt sånn ned der, og så der. Men det var helt dritt. Hei, altså i dag så skal vi gjøre det, som heter, vi skal lære oss på Painttool SAI, som er tegneprogram for de som har, altså jeg skal bruke mus, men jeg kommer til å få meg sånne skriveting da, som er fra Vakuum, så hvis du har lyst til å kjøpe deg det skriverettet jeg skal ha med Cecilie, så linker jeg det nede, og downloaden til Painttool SAI også blir nede i deskripsjonen. Ina, kan du hjelpe meg? For fuck's sake! Mamma! Ja? Du er her i veien å pakke opp! Hva gjør du? Fuck!
Anskotin! Djöfisins helviti! Ég að taka upp! Nú ekki fucking gert raskat! Sorry. Hei, nå må jeg begynne alt på nytt, fordi dette prøvde jeg å følge med stad, men så glemte jeg telefonen, og noe gikk inn når jeg drev og filmet. Så det folk har lyst til å gjøre, hvis du har skrivebrett, da er det lurt å ha stabilizer S7, for da fyller det som litt etter da. Men liksom, i stedet for at det går sånn, så det. Det går litt etter, sant? Så hvis du er whoop, eller whoop, sånn. Ok. Sorry. Det var... Jeg drev og lastet ned et spill for en ny ting. Så nå skal vi ha bucket her da. Vi skal fylle ut en bakgrunn. Da kan du velge... Det velger du helt hva farge du vil bruke, altså alle tingene. Så jeg skal bare bruke litt sånn blanda rød farge her, litt sånn der og der. Men dette her er bare en tutorial, så jeg vil bare si det. Men der er bare begynnelsen. Så skal vi ha litt svart, og så skal vi gjøre en ekstra liten. Men jeg skal begynne med en ekstra stor penn på 500. Fordi da får vi et sånt fint rundt hodet. Men så skal vi finne... Hudfarge er oftest den beste. Jeg bare går midt imellom hvit og... Nei, der, og så ha litt sånn mot hvit da. Og så kanskje litt mørk, for det er litt mørkere enn det der. Og så trykker du. Nå trykket jeg for ofte. Da kopierer jeg fargen der. Så fargen lager det over. Der, ja. Og så går vi på den, og så finner jeg fargen min. Så vi cirka der. Så er det lurt å liksom ha akkurat den samme. Ok, det der er bare helt dritt, så du kan prøve din egen. Så nå skal vi lage 2 øyne her da. Eller stygge øyne, det er helt enig med, men kan jeg prøve å gjøre litt finere med kanskje litt sånn kawaii shit ass, det kawaii shit da. Og så kan du for eksempel, hvis du har lyst til å lage fjes da, da er det veldig lurt, fordi jeg tegner alltid munner sånn. Og så har jeg rød tunge, liksom oftest jeg bruker å ha den nedi der. Og så fyller den ut. Så det er alt for liten kjeft. Men det der velger du helt. Jeg kommer bare til å tegne en eller annen kjeft. Så der. Ja, så kan du trykke E. Da vil du på den. Og så U. Og da undoer du den. Og så vil du også, hvis du bare tenker litt da, så kan du trykke på Shift. Så trykker du en punkt. Hvis du går til et annet punkt, holder du en Shift og trykker. Da får du en rett linje. Det liker jeg å gjøre. Ok, så nå skal vi ha en tunge her da. Nei, vet du hva? Og det liker ikke jeg, så da gjør jeg den der. Da right-klikker jeg, sant? Og sånn. Så skal jeg finne fargen. Det må ikke være for rød, det skal være litt sånn mørkere rød. Så skal jeg gå inn der, og så skal vi lage tunga. Som er arguably den vanskeligste delen. Så hvis du bruker den, og så går vi sånn. Men den kan jo være litt større også da, så da bare lager du filter og filter, over. Så den ser fin ut, ok? Så har jeg bare lyst til å fylle inn resten av kjeften. Så da fyller vi ut her, bare fordi sånn at du ikke kan få nærme, og så kanskje der, og så zoomer vi inn, fordi det her er hashtag full detail on the shit, you know? Og så kan vi for eksempel, hvis du har lyst, så kan du ta opp litt, fordi da går det litt raskere, sant? Kanskje ta opp pennstørrelsen hvis du går enda raskere, men jeg skal gå sakte,
Fordi ellers så blir ikke det et mesterverk, sant? Du må bruke dingjerne hvis du har en, sant? Det er laget for det. Så hvis du har lyst til å kanskje ha litt sånn fin smak i munnen da, så gjør du det som jeg gjør. Fordi perfeksjon, sant? Så nå kan vi kopiere den der og gå inn der. Så som dere ser, nå er jeg på 3.5. Så er det også 500, det er det jo til fjeset med. Så skal vi ta håret mitt. Jeg har ikke akkurat lyst til å se sånn ut bilde, så vi tenker kanskje et sånn der hår. Og så det jeg liker å gjøre nå, det er at vi bruker, i stedet for å bruke vanlig pensel, da bruker vi noe som heter crayon. Fordi jeg synes det er så perfekt, fordi, se da. Det kommer til å se bedre ut, jeg lover. Fordi jeg var den dritthårforrige. Fordi det ser litt ut som hår når du har. Bare så lenge du husker en ting, det er at du kan bruke paper acryl, fordi jeg synes det ser egentlig best ut. Men crayon, hvis du har lyst til å bruke det, vet du hva, jeg respekterer det. Men nå skal jeg skal ikke lage meg selv, så jeg bare lager et eller annet stygt hår. Fordi dette handler ikke om å lage seg selv. Sant, så det er det. Ok, så kan du ta den litt, kanskje litt pensen. Kanskje du har lyst til å bruke litt lengre tid enn jeg gjør på dette. Det går fint. Men bare så lenge du lærer av dette. Ok, så hvis du... Jeg slipper nesa, jeg vet ikke om du har lyst til å gjøre det, men jeg gjør det. Og så skal vi gå ned her igjen. Og da går vi opp på pensel igjen. Så jeg bruker vanligvis å gjøre linjene mine på 5. Og da ender det veldig bra gjort da. Og da ser ikke det helt for... Men jeg vet ikke helt hva dere liker, men jeg vanligvis på ca. 65, så da skal vi prøve oss på 6 her da. Og så er det lurt å gjøre linjene litt kjapt, sånn at det ikke blir for sånn. Men de blir i alle fall litt det. Kom, du driver og tegner med mus. Deal with it. Så hvis du har lyst til å gjøre det der igjen, og så har du lyst til å kanskje... Hvis du, vet du hva? Drit om du har lyst til å ha en kort eller lang hår. Velger det. Sånn. Så nå har vi i alle fall fått noe. Så her kan vi for eksempel lage 2 striper. Jeg vet ikke hva du har lyst til å lage, men det lager jeg. Det var helt dritt, men ja. Så lenge den er grei. Ok. Så har jeg lyst til å kanskje ha genseren. Hva skal jeg ha? Blå? Blå ser fint ut. Sånn. Og så kan vi ta bucket. Men husk, gjør dette her på samme layer, sant? Og du vil ikke bare glem det, ok? Sånt. Men det er alltid undo da. Men du har lyst til å ha den på working layer? Nei, det er ikke det. Du har lyst til å ha den på selection source, men da kan du lage en ny layer. Og du kan også på transparency strict. Men denne her har du faktisk lyst til å lage en del, så. Sletter vi den layeren. Nei, vet du hva? Faktisk hva. Det var jo den her.
Lucky for you, that's what I like. That's what I like. Lucky for you, that's what I like. For Kyle Walker. In England's barnstorming 2-1 victory over Slovakia, Dele Alli felt that he was fouled. But the ref disagreed, so in a rage, Dele Alli stood up and flipped the bird in the ref's direction. But, importantly, not at the ref, but rather the only player stood behind the ref that it could feasibly be due to their ex-friendship, due to them being ex-clubmates, Kyle Walker, Your Honour. Aha, the perfect alibi. Southgate must have seen Ali do that gesture, known that he was going to face disciplinary action, scanned the pitch thinking, who's a bit of a prick? Who could Dele Alli want to give the finger to? Ah, Kyle Walker, perfect. Thank God that Klein and Trippier are both injured. Jamie Vardy has since set his sights on Richard Keys' job by stating that it was just harmless banter. Banter. He said, everyone has got to have a bit of banter. Otherwise, I don't think you'd get through the day of being a footballer. Christ, yeah. Wake up early, then drive your Ferrari to the state-of-the-art training facilities, kick a ball around for a couple of hours, then pop home for a nice afternoon nap before waking up for an evening in front of your 90-inch TV with your beautiful wife. I don't know how you'd cope if you didn't have someone pulling your shorts down every now and then going, oi, oi, you wanker, hey, banter. When the constant flow of premium banter in international football gets too much, it's time to retire and focus on getting pissed and taking a beetle out for a spin. Number 9 is Wayne Rooney, who has been caught drink driving. Police were apparently alerted to the crime when they noticed Wayne Rooney doing more than 2 miles per hour for once. He did once do over 60, but she looked a lot younger. Premium! The real scandal here, though, is that Wayne, or as he's better known, footballer Wayne Rooney, was driving home a 29-year-old woman who was not his wife after a night out with Wes Brown. Wow, that is a scoop. I haven't thought about Wes Brown for 10 years. Ah, Wes Brown. Number 8 is a classic example of why non-league is the best league, even though it isn't a league because it's called non-league. Although it is a league, that's just a name, it's just called non-league, it's actually just several leagues. Horsham FC, Ashford United. A clash of titans, but in a purely kit-based sense. The officials deemed there was no issue with kit clash in this tie, where the yellows took on the slightly more luminous yellows. There's no issue there, surely. I mean, it's non-league. Presumably, these are just your mates. You'll recognise them. Just pass to the one you'd include when buying a round, and don't pass to the ones whose girlfriends you haven't met. Or boyfriends. It's 2015. It ended up being a pretty convincing 6-0 win to one of the teams, but unfortunately no one knows which, so it'll go down to. It seems like a while now since the last Alexis Sanchez-based protest, with the last one attracting just 8 actual protesters. But number 7 is the prospect of a huge one. Chile fans have created a Facebook event at the protest march, designed to make Alexis Sanchez dump his girlfriend, or boyfriend. It's 2015, because she or he is making him fat and lazy. There are currently 9,000 people who have clicked on my last birthday. The Facebook event read as follows. Attending, 106. Maybe, 32. Actually turned up, Dean. Oh, Dean. Who? Anyway, the fans are desperate for Sanchez to get shot of his girlfriend, who is literally called Mate, so he can return to his previous form after Chile lost 1-0 to Bolivia. I'd argue it's got nothing to do with Mate and is actually the fault of a withered old Frenchman who we'll call Pal. Really, it's Pal's fault for not being much of a mate and making Sanchez stay in his current relationship in London. And you're like, come on, mate, be a pal and let him go. Mate wants to move to Manchester, Pal, and so does her husband, mate. Number 6 now, and it's not all happy families between Jamie Carragher and his former team friend, Luis Enrique. Enrique has been forced to retire from football due to a knee injury, and when Carragher went to wish him well on Twitter, he realised that he had been blocked. Carragher tweeted a screenshot of the blocking to Liverpool, which is the equivalent of telling mum and dad about your brother being a big meanie. Or sister, it's 2011. Okay, number 5, and we now enter a top 5 of deadline day mayhem. Number 5 goes to Leicester, who replaced new Chelsea benchwarmer Danny Drinkwater with Sporting Lisbon's Adrian Silva for £22 million. Or did they? The Drinkwater signing was confirmed after the 11 PM deadline thanks to an extension taking it through to midnight. But the Adrian Silva signing was not registered until 14 seconds after the midnight extension. This now means the signing might not be able to go through until January, with Adrian Silva stuck in limbo. No longer a Sporting player, not yet an eligible Leicester player, just forced to sit around and wait until he can finally fill those Drinkwater boots. And try and keep Leicester up.
and fight for that Europa League spot, and qualify for the Champions League, and lift the Premier League trophy again. Delete as applicable. I don't know how Silva is going to get through those days, but luckily he's teammates with Jamie Vardy, who might have a couple of ideas. Banter. Number 4 is Ross Barkley Gate. Earlier in the window, we were told by Ronald Koeman that Ross Barkley's Everton career was over, as he 100% wants to leave. Fast forward to deadline day, and Barkley both is and isn't having a medical at Chelsea, and then is/isn't rejecting them in favour of Spurs, who are/are not interested. It's Schrodinger's overrated midfielder. Googs it. Supposedly, a £35 million fee had been agreed between Everton and Chelsea, and Everton claimed that Barkley had a medical at Chelsea before rejecting them to consider his options in January. Barkley has since denied that claim and said a medical never happened. It then emerged that Barkley wanted clarification on his role at the club, so tried to get in touch with Conte, who was on holiday with his phone switched off. Ross saw this as a red flag and fled back to Everton. Poetry. However, that last bit of information came from Joey Barton, so who the hell knows what is real and what is not. What we do know is that Everton have potentially lost out on getting any money at all for Barkley by overvaluing him at 50 million, therefore meaning that he could leave for free at the end of the season or go for a lot less in January. What we also know is that no one wants to play for Chelsea. At number 3 is the sheer amount of rejection that Chelsea seem to face this transfer window. Ross Barkley